ved siden av, jeg snakker til meg selv etter kamera, og jeg blir dritforbannet for dette her. Dette er så bull fucking shit, ass. Jeg orker ikke! Nå har jeg hus. Nå har jeg bil. Det er nesten som mangler nå. Den var den. Jeg er veldig opptatt av underlivet om dagen. Jeg studerer til å bli seksolog, og så tenkte jeg, ja, ja. Sex, fitte. Jeg gleder meg til en ny start, selv om det er veldig skummelt. Nå må du ikke vite helt hva det er. Daten jeg skal møte, han kommer ikke. Jeg håper ikke han har sett meg i døra snudd, liksom. Du trenger ikke å ha mer og mer og mer hele tiden. Du kan kule han litt, da. Jeg orker ikke dette lenger, egentlig. Herregud! Hvor skal man begynne denne på en sånn prosess? Det er jo selvfølgelig kjipt for meg at vi har kjøpt hus og tatt bilån og liksom skulle starte livet her, og så flytter han. Jeg er så redd for å skuffe noen, at jeg på en måte sier at ja, jeg trenger litt pause. Åh, jeg vil ikke begynne å lide. Det er leit. Det var ikke det her han planer i hele tatt. Jeg synes det går alt fort. Jeg vil ikke at man skal føle dårlig samvittighet. Guess who we should suicide? Etter regn kommer solskinn. Du må tro og håpe at i morgen blir det sol. Ariana Grande er tilbake. Jeg er flink til det jeg driver med, og jeg må være stolt og tørre å si det også. Nå har det på en måte blitt kampen for tilværelsen. Og den kampen der, den skal jeg vinne.